Hva egentlig en ideell lengde på en undervisningsvideo? I forskningen så har vi operert en stund med uttrykket The Six Minute Rule. Og den har vi fra denne artikkelen fra 2014 fra Guo med flere. Den ble på en måte epokegjørende og satt en standard, fordi den hadde så en enorm stor empiri som de hadde undersøkt for å finne ut hva som var den ideelle lengden. Og budskapet var egentlig her, ikke lag videoer over 6 minutter, for da vil ikke studentene se på disse videoene. Men her er det et par problemstillinger med denne artikkelen. Det er nemlig sånn at alle studentene i dette kurset, de var mer eller mindre med på frivillig basis, og kunne få et kursbevis hvis de ville, og veldig få tok et kursbevis. En annen ting som man bør vite, det er at dette videoer presentert i undervisningsplattformen edX, som startet opp automatisk når du kom inn på sidene. For mange av oss ville vi tenke at vi ville først lese litt kanskje, og så se videoen, og at vi da vil pause den. Og da vil du kanskje få litt feil i dataene dine, hvis du hele tiden pauser videoen ganske så kjapt. Så jeg har sammen med en del kollegaer sett på dette her i en artikkel vi fikk publisert internasjonalt i 2020. Og der har vi kommet fram til at den ideelle lengden er faktisk litt lengre, under forutsetning av at det er studenter som tar studiepoeng. Vi mener nemlig at studenter som tar studiepoeng, de er litt mer motiverte for å studere enn de som bare slenger innom et kurs og kanskje tar med seg en kursbevis eller ikke. Så det vi gjorde, det var jo å se på forskning på dette her, men vi så også på studentene på studiet vårt IKT-MOOC, og hva de sa om ideell lengde på undervisningsvideoer i perioden 2014-2018. Vi hadde til sammen i disse kursene 233 videoer. Og det skal sies at jeg som har laget veldig mange av disse videoene, ble nok veldig påvirket av denne artikkelen til Guo, for gjennomsnittshastigheten på disse videoene til sammen er 6 minutter og 3 sekunder. Men hvis vi ser på dataene fra studentene våre, da, så er det ikke engang 5-6 minutter den høyeste representasjonen. Det er faktisk 5-10 minutter som 40% av studentene våre sier er den ideelle lengden. Nå er det ikke nok ikke 5-6 minutter så langt unna heller med 37%, men det er faktisk en lengre lengde på video enn 6 minutters regelen. I 2015 kom Larry Lagerstrøm fra Stanford University med flere ut med en artikkel som måtte ville drepe litt denne 6-minuttersregelen. Fordi også de sa at studentene som tar studier med studiepoeng, de kan være mer motiverte enn standard MOOC-studier, som på verden frem til nå i stor grad har vært basert på frivillighet og kursbevis, så folk ofte kommer innom for å lære en liten grad, en liten del, i stedet for å lære en hel studiebevis eller et vitnemål som kommer opp i andre enden. Disse fra Stanford, de kom fram til en lengde på 12-20 minutter. I min egen masteroppgave fra 2013, som jeg skrev sammen med Magnus Johansson, så kom vi også fram til at studentene likte litt lengre videoer. Her faktisk oppe i 11-20 minutter. Dette er en undersøkelse som ble gjennomført på 5 forskjellige universiteter og høyskoler på 412 studenter i 2013. Så til konklusjon til slutt da. Anbefalingen må jo være å lage så korte undervisningsvideoer som mulig. Hvis du planlegger godt, så kan du ofte trykke det ned på kortere tid enn hvis du på en måte sitter og filosoferer litt i videoene dine. Men en akademiker må også få lov til å gjøre ferdig resonemanget sitt. Og det er ikke sikkert man kan gjøre på alle temaer innenfor 6 minutter. Så da åpner vi at du kan bruke opp til 10 minutter, og så kan du jo prøve å gjøre det innenfor det. Men også vi mener at hvis det begynner å bli veldig mye over 10 minutter, så må du kanskje tenke deg om du skal dele opp filmen i to. Forskningen har i størst grad sett på bruk av video i høyere utdanning, og lite data har vi for bruk av video i grunnskolen. Derfor så kan vi ikke si noe med eksakt sikkerhet, men det kan se ut som
om at elever, jo yngre de blir, jo kortere bør videoene være, fordi de rett og slett ikke klarer å holde konsentrasjonen lengre.